Jeg føler at vi trener såpass mye og spiser såpass lite at jeg håpet at vi kunne gått ned litt mer når vi var her. Jeg hadde skjønt det når jeg kom hjem, liksom, og sånn, men her håpet jeg at vi kunne gått ned litt mer. Folkens, dere må slutte å være så negative. For oss som er trenere, som opplever så store tall, det er helt vilt det dere gjør. Ja, dere trener mer enn noen gang. Dere spiser mindre enn noen gang. Men for noen fantastiske resultater dere får, skjerp dere. Jeg blir forbannet. Men jeg må få lov å ha mine egne for meninger. For all del, men jeg tror ikke du er klar over hvor bra Nei. Det der er. Og da er det flott at du sier det til meg, men jeg må fortsatt få lov å ha mine egne meninger. Tror du det er bare vekta som er avgjørende her? Jeg hadde ikke akseptert hvis laget mitt hadde stått der oppe og sagt sånn. Nei, greit.